Jeg glemte teksta mi, kan jeg få låne din? Slik er du alltid, Per Arnfinn. Hvis du skal treffe blind, må du ha flaks. Men nei, tal, for de fleste går det galt når de skal gjøre noe genialt. Kulturhus midt i byen, himmel midt i en. Det ble vi spare med i det. Festbil skal det bli i sommer, uten tender blitt. Men Johan slår til på trompet. Bombskutt. Hvis du kjøper bombskutt,